Men nå har de skrevet inn I partituret hvor de vil ha tykt instrumentert og hvor de vil ha tynt instrumentert for å jobbe med kontrasten mellom hele orkestret og deler av det. Spesielt, og kom egentlig litt en sånn overraskelse, for det ble veldig mye bedre enn hva vi hadde forventet. Og stikket vårt ble liksom litt mer levende, det ble musikk. Og så blir man jo veldig nervøs når man der og sånn da, og de spør om ting, så husker du plutselig ikke hva oktav for noe, eller altså sånne små ting som man kan, som man plutselig ikke husker, for man vet liksom at man sitter med musikere I verdensklasse, så skal man liksom sitte og rette på de, det veldig rart. Jeg vet, mezzo forte og forte I blåsere. Jeg vet ikke, kan jeg dempe dem litt, sånn at vi får frem det andre, så blir det litt mer. Så en noteringsting at musikerne blir litt forvirret hvis det pizzicato, og så skriver pizzicato en gang til. For da betyr det at det burde ha vært arco I mellomtida. Ja, vi begynner å komme til enighet om hvordan styrkegraden skal, eller hvordan det tykke og det tynne skal liksom, utvikle seg gjennom stykket. Da. Det jo selvfølgelig, det jo alltid litt sånn diffuse ting man snakker om. Da. Det liksom, jeg synes det skal være tynt her, eller skal det være tykt her, så man må liksom bli enig om hva ordene egentlig betyr. Da. Man begynner å bli vant til det. Da.